Hallo. I dag er jeg i Nyhavn. Nyhavn Beach. Det er litt bølger her, men ja, det er bra. Litt mer å se på. Det ser ut som det her damene går. Og en gammel gris som meg, det er jo helt perfekt. Det kommer litt mer folk etter hvert nå. Jeg hadde egentlig trodd at det var her i Nyhavn, så hadde jeg trodd at det var helt fullt. Solsengen og alt, men det er ikke så mye folk. Nå er det tidlig, det er ikke mer enn, elleve og halv. Nå er jeg fornøyd i dag. Nå vil jeg gå opp bak her og se om restaurantene åpner for å få meg en lunsj. Nå skal jeg bare etter thaimat, så er det jo det er mye å velge. Alle ser jo det. Kiloene bare renner av. Det blir som mobba av Tony. Og så er det at jeg er like tjukk som jeg alltid har vært. Og det stemmer vel sikkert. Men det går jo an å prøve, da. Det er litt sunt. Så da går jeg opp og tar litt lunsj. Ja, det har blitt litt mer folk, da. Enn det var når jeg kom. Når jeg fløy med drona, da var det jo nesten ingen her. Vi må gå og se om det om restaurantene er åpne. We have good food. Food? Good. Good. Okay, take this for food. Yeah. Here. Thank you. Hello. This. Yeah. You want a pet? Chicken? Pet. Pet. Okay. Pet. No. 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 No spicy. Falang pet. Walang pet may aw. Not like spicy? Okay. What do you want? This one, chicken. This one, pork, beef, seafood, shrimp. What do you want? Take pork. Pork? Yeah. Okay. No spicy. Falang pet. Falang pet kin may dai. Nit noy. Oh, pet nit noy. Okay, oh. It's okay? Pet nit noy. Okay. One chili, this okay. I can have egg on top. Egg. No. Cannot have egg? Yeah, yeah. Not on top egg. This one, egg ta, egg, this okay. And this one I have for one rice, this one all together. Oh, it's same, okay. Same? Yeah. Oh. Yeah, same, same. Okay, okay, okay. Yeah. I take this. This one, pork? The pork, okay. The egg. It's, and the rice too? Yeah, yeah, this one rice, this one for egg. Yeah, yeah. Okay. Yeah. Pet? Meat no. Eat deal. Nit no. Nit diao. Nit diao. Okay. Mm. Yeah. And one nam. Nam pao 1 quart. Okay, ka. Just moment, ka. Yeah, thank you. Ka. Chon som 1 cha. Det var ikke enkelt å bestille. Herregud, det måtte jo være 100 forskjellige rettere. Men når jeg endelig fant ut hva jeg skulle ha, og så jeg ville ha egg på toppen, så var jo det selvfølgelig en egen rett med egg som de hadde, som ikke hadde sett. Det blir spennende, altså, når jeg sier jeg skal ha falangpet. Thank you. Det betyr jo at det skal være ja. Falang er jo europæer. Så det blir ja, kvit mann, sterkt.
Ja, veldig lite stert. Altså, ja, vi har en tendens til å ha i noe så jævlig med skyldig. Og jeg har et stykke å kjøre hjem, så jeg må faen ikke være for stert. Jeg kommer ikke på dass før jeg kommer hjem. Så nå sitter jeg på ha-ha-ha-restaurant. Står det i hvert fall på ryggen hennes. Ja. 4 grader på morgenen i Drangedal. Hørte rykter om. Her er det vel 33 grader i skyggen. Valget er jo enkelt, da. Selorman, selorman. Sitte her under et tre... No, selorman, selorman. Sitte her under noen treer i skyggen. Og bare... Ja. Ikke tenke på noen ting. Ingen bekymringer. Ikke bruke strøm. Varmepumpe. Ved. Ingenting. Bare sitte her og ete god mat. Bade. Sole seg. Kan det bli bedre? Så nå er jeg spent da. Hvordan maten er. Jeg er jo alltid skeptisk. Det er jo fælt. Jeg har jo vært der ja, nesten 25 ganger. Ja, 4-25 ganger. Jeg har nesten aldri etter thai-mat. Det er egentlig først på denne turen her som jeg har begynt å etter thai-mat, bare for å prøve å slanke meg. Magen er liksom ikke helt innstilt på den maten, så det... Ja. Det blir som det blir. Thank you. Ja. Ja, det gikk jo fort da. Å få den maten her. Det ser sterkt ut. Men det er ikke godt å si. Men det skal jeg vurdere i løpet av 5 sekunder. For det er mye chili her i hvert fall. Jævlar. Det er det jeg sier. Hvis du sier det bare skal være litt sterkt. Ja, dette er sikkert litt sterkt for en thai. Men det er inn i helvete sterkt for en hvit mann. Chilien skal i hvert fall legge det sys. Jeg synes jeg begynner å bli tøff nå. Reiser ut alene og bestiller thai-mat. Dette har jo aldri skjedd før. Normalt på den tiden her. Så pleide jeg å ete egg og bacon og bønner og, ja. Det kan være engelsk frokost. Nei, det var jo tøff. Oppgave som var jævlig sterk. Det må være noe grønn chili, jeg vet. Men det her, det eter ikke nordmannskilene. Det er det samme som å gå rett på dass.
Så hvis jeg skal gi terningkast da, på dette her, så blir det... Det var jo litt sterkt da. Så det blir ikke terningkast 6, det blir... Det blir en svak 4'er. Men jeg sa at 4 er ikke dårlig. Du sa en ting i Thailand. Du får jo aldri kniv. Det er skjei og gaffel. Det er liksom... Det er sånn det heter her. 11. Så hvis ikke dette er sterkt, da lurer jeg deg faen på hvordan det er sterkt. Det må jo være helt jævlig, det må jo bare brenne. Det må jo brenne innvendig. Ja, nå etter jeg eter da, så vurderer jeg å kjøre opp der jeg var i går, med vindmølla. Åh, fy faen er sterkt. Jeg ser de driver og flyger rundt her i sånn fallskjerm her i dag. Det kan bli ordentlig. På film, ja. Yeah, okay. Okay, for long spicy? A little medium spicy. But yeah. I think if spicy? That, for me, little spicy. Mm. It's good. But I think if there was Thai spicy, I will burn. Yeah. Burn in inside. This one I. Yeah. Yeah, it was very good. Thank you. Kaptang. Det var dagens lunsj. Det står glis i mitt. Det står bare og venter på meg. Da er jeg tilbake i Karon. Og jeg slapp unna regnværet, men her har det regnt. Ser du ute? Men jeg er like tørr. Og Tony sitter og smiler og er veldig fornøyd. Ja, og de har vært mye. Det er jo et stort... Det er mange kvadrat. Ikke lige en. 100 kvadrat. Det er en helt fodboldspænd. Så fort kamera kommer så er vi i gang. Men nu skal I høre. Nej, nej. Det får bli neste video. Det er forblivende. Jeg har virkelig noget at fortælle. Ja, men det er forblivende. Det har været en fantastisk uge, både og. Men skal, ja, Søren, men skal du fortælle dig alt det, så bliver det en lang film. Vi laver en lang film. Så det forbliver en lang film. Så kan vi til Hollywood. Ja, ja, ja. Vi ses om lidt. Ja, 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 ja. Hej da, men da var det dagens film. Ja, det er bra.